Hallo, hallo, gutter. Velkommen til en ny episode av Survival Games. Ja, gamen starter nå. Eller om 60 sekunder, som den sier. Blir det en drittbane? Jeg er blitt lei av Survival Games 2, folkens. På grunn av de platene. Jeg vet ikke hvor, hver gang jeg kommer på Survival Games 2, så skal jeg klage på de platene. Men det er en grunn til å klage på, altså. Fordi de platene der, folkens. Rett og slett, jeg liker ikke de platene fordi at de som oftest bøgger seg opp og sender deg til døden. Og det er bare teit, ikke sant? Men jo, la oss ikke konsentrere oss om de platene, la oss drite i de platene. Oh, her kan du se koordinatene mine, folkens, så akkurat her sto jeg. Jeg bare tuller. Jeg vet ikke engang hvilken server dette er, og så videre, så dere... Ja, dere kan aldri stå på den samme plassen som jeg sto. Mest sannsynlig, for jeg finner ikke ut av. Bare dritt der jo. Var det en fisk? Takk. Kake? Hvilken dritt? Kom igjen. Løp. Ta på bedre steg. Super nice. Ok, nå må du løpe, Oludik. Nå må du løpe. Fordi nå er han etter deg. Din dritt! Kom igjen. Kom igjen, Oludik. Kom igjen. Nei! Hallo, velkommen til andre runde i samme episode av Survival Games. Dette er en bane jeg tror jeg aldri har spilt, aldri har sett, aldri, nei. Jeg kan ikke ha sett den her forresten, den så kul ut da, den så veldig kul ut. Hvis det er sånn, er det en ganske tett by eller noe? Så veldig trangt ut inni her. Hæ? Det var så veldig ikke blokken hans. Sånn som faller ned til døden. Han ble tatt for griefing. Så banner de Omega Mikes. Mens det egentlig var jeg som gjorde det. Han griefet sin egen stolpe. Så, ja. Nei. Sant, nå kommer det nok ikke til å skje. Åh. Men jeg løper opp trappa for å få items nå. Det var bare dritt der. Fuck it. Jeg pleier alltid å lute kistene her i starten. Når andre folk går. Sånn som han eier. Han er smart. Credits til deg. Han sugde ut ballestein. Hva gjør du her? Hva gjør du her? Hvorfor er du med? Du suger, du klarer ikke å treffe hver gang. Oh fuck. Jeg overlevde da. Ja, det er det som er viktig. Er det ikke det? Det er ingen som er han her. Det er bare drittrangt her. Jeg vil ikke bli drept inn i den trange dritten her. Alt for trangt. Uff, kommer du nesten ikke fram her, jo. Hadde vært greit hvis folk kunne rydde litt plass inn i her, ass. For trangt. Alt for trangt. Uff. Yes, da er vi ute av det trange dritten der, og nå er vi mer på et åpent område. Her sånn kan man i hvert fall... Komme seg inn da. Komme seg fremover. Men det er fortsatt ikke noe steder å lute her. Er det det? Lut. Where is the loot? Nei. Finnes ikke noe lut her, ass. Høyballer da. Jeg har jo faktisk ikke en dritt som kan brukes. Brukes det noe bra da? Jeg kan bruke den her til å... Oi. Ja. Med mat. Ja, for så vidt greit å ha litt mat. Var ikke det? Så tar jeg en bakt potet. Den smaker alltid godt. Altid godt i varmen. Det er jo absolutt ingen kister her, da. Hva er det her for noe bane? Ok, den her sugde ganske hardt, faktisk. Det er den siste. Her var det jo hvertfall litt støff. Mangler fortsatt våpen hvis jeg skal greie å vinne.
Det sikkert mange som har bedre gear enn meg, regner jeg med. Fordi at det som jeg har faktisk bare noe dritt. Jeg synes det var alt for få skister på en banen her, rett og slett. Fordi at jeg finner jo ingen. Rett og slett derfor. Ser du ingen skister? Her er det skister oppe i det huset der, ja. Det må det jo være. Please, der har vi en skiste. Den var luta. Det er ikke bra. Det vil si at det har vært noen her. Eller er noen her. Skal ikke ta det for sikkert. Er det noe oppi her? Det var luta. Ok, så her har det vært luta. Det vil si her har det vært folk. Ja, her har det vært folk. Da lukker vi døra. La oss måtte ikke vi har vært der. Et nytt hus, eller er det et hus jeg har vært ved før? Home sweet home. Det er ikke et identisk hus til de andre i hvert fall. Men det er jo ikke det samme huset, for det så jeg jo. Her var det støff. Og våpen. Det er kanskje det dårligste våpenet, men det er fortsatt et våpen. Bedre enn å slå med hendene. Så det jeg egentlig mangler nå er... Der er det en person. Skal vi se hvordan gear han har? Nei. Får jeg ikke overraske ham fra ovenifra, men ja, det gjør ikke noe sikkert. Tar han uansett. Han skal dø. Den dritten skal dø. Hvor er han? Ah, han har ganske bra gear. Eller ganske bra, det var litt ordentlig. Han har greit gear, kan jeg vel si. Jeg skal prøve å sjekke den. Rett og slett for at jeg ikke har noe bedre å gjøre. Nå har han sett meg. Han har bedre side enn meg. Ok. Yes, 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 yes. Han sugde. Oh, fuck. Ta på deg det bra støffet. Nice. Oh, det er ingen der. Nei. Oh, fy faen, jeg trodde det kom. Shit, jeg kan jo crafte diamond sword. Det var plot twist. Må jeg virkelig si, ass. Det var veldig plot twist. Da kan jeg begynne å slakte folk, faktisk. Han. Som veldig greit å slakte. Han driver bare og går i tillegg. Han sykte jo balle, da. Bue, nice. Hallo. Faen i...